Skal du forstå dagens Oslo, så må du forstå gårsdagens Oslo. Du hjelpeløs i denne byen hvis du ikke skjønner hvordan Oslo var før i tida. Det var rådhuset. Gid, har du tatt disse bildene, Pelle? Ja, for å vise deg Oslo, jenta mi. Dette er altså en lørdag ettermiddag. Kontoren er tomme, og folk kommer seg av gårde. På bena. Med trikk. Eller i bil. Eller buss. Alle trafikkmidlene dundrer til Oslo. Ikke bare fordi de er hovedstaden, men Oslo er hovedstad fordi der møtes havet og alle dalene. Et naturlig geografisk sentrum, altså. Det er i hvert fall moderne redskapsserie. Utlendinger og innlendinger strømmer til byen, og hotellene våre tar imot dem. Som en skipsstavn, djerv og trassig, stikker Akershus gamle festning ut i fjorden. Oslos naturlige dyphavn. Kranset av åsene, fjellenes skoglette utposter. Urgammel ferdselsvei. Tumleplass for nye slekter som elsker det salte hav. Og så kan du velge mellom en hel haug med kinoer. C.L. Jacobsens statue av Kristian den 4. Som flyttet byen vestover, regulerte den og ga den navnet Kristiania. Karl Johans gate, oppkalt efter den fattige franske sakførersønnen som steg fra menig til marschall under Napoleon og ble konge av Norge og Sverige. Den festlige Karl Johans statuen er utført av Bergslin. Omkring Nationalteatret står Stefan Sindings monumenter av Bjørnson og Ibsen. Kristoffer Borchs løver vokter inngangen til Norges storting. Men kremen kommer til slutt. I 1947 var det 50. Holmenkollrennet. Publikumsrekorden er på bortimot 100 000, så den dagen er det heller stusselig nede i Oslo. Ser du, der kommer kongen, så nå kan rennet begynne. Er her de store gutta i tårnet. Freske karer. Folkets by mellom fjord og fjell. De evige unge hjerters by, Oslo.